Hei så folkens, Superklipp her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det mer fjellklatrende, og i dag så har jeg med meg han Daniel! Woho! Yeah! Akka kvise HD, akka han vi ikke liker, men ja, greit. Ai, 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 ja. Men går det bra, kompis? Det går strålende, nå er det endelig, ass, på tide med en liten collab her, når jeg ventet lenge, ass. Ja, se her, folkens, nice. Han Daniel, han har vært og ringt meg i ett konstant de tre siste dager. Simon! Ligg du, faen, ligg du og søv? Jeg bare, ja. Å, vi skal collab om tre dager! Jeg bare, ok. Sånn har han gjort i tre dager. Ja, men det er ikke det hyggelig, da. Jo, det er kjempehyggelig. Ja, det tror jeg også. Da er vi på å begynne å mine ut her. La meg, jeg vil hjelpe deg, jeg vil hjelpe å se. Du vil hjelpe meg? Ja. Men så generøst du er, da. Kan du ta vannet på vei ned, da? Eller hvor er det du er igjen? Jeg er liksom på tur nedover nå til deg, så det var... Ja, det er, jeg bare tar å starte her, for det er masse cobblestone her, det er jo helt dattelig. Ja, du har vel ikke pickaxe? Du har vel ikke pickaxe? Jo da, jeg har vel en diamond breaking 3, tror jeg. Ja. Du kan få låne. Ja. Hørte du hva jeg sa? Låne! Nei, nei. Ikke ta, men låne! Nei, jeg tar den. Å, fy faen! Utanfor også! Hæ, nei? Og så står det skilt! MT! Jeg vil lese den selv. Ok. Håper du liker vår lille gave med vennlig... Simon? Ja? Hva faen? Ta lånen der, men så bak deg, så kan vi jo hjelpe deg. Ja. Hva søren? Åh, er det ny som aner? What the hell? Ja, er det nye... Hva er det? Ny... Sånn, ny BGB, eller? Ja, eller sånn, hva er det sånn gruppe heter? Prank-gruppe, eller noe sånt der? Nei, altså, ja, nå kommer jeg ikke på det her, men det er i hvert fall noen nye prankere her, det er ikke tull i hvert fall. Nei. Håper du liker gaven, hilsen, NTNO. Ja, det er ikke veldig fin gave akkurat, men... Det står i huset også, sånn på innsiden her. Ja, da har de gått ut fra at det enten spawner der eller her ute. Åh, what the hell, en... NTNH, eller hva pokker du var på nå? NTNO. Ja, fy faen, ass. Greiene her. Noen er jo overhovedet ikke glad i deg. Nei, fy faen, ass. Nå er det noen som er ute med meg, ass. Ja. Jeg lurer på, er det bare meg de har gjort det med? Det kan godt hende. Jeg har jo også blitt pranka. Men det er du ikke av dem. Nei, jeg ble pranka av... med masse vann i huset her også. Hva du ble det? Ja, jeg har faktisk rekord, da kanskje de har skiftet navn. Åh, what the hell er det her for noe? Er det her oppe? Det var det. Men er det her også? Oh my god, all lyset er borte, vet. Det er faen ikke bra, vet. Faen, jeg er slemme, ass. Jeg har liksom ikke noen, jeg har ingen sånn her... Vent, de har sperret alt her også. Ja, jeg skal komme ned, ja. Fy faen. Jeg skal ta mine det ut. Det her, ass. Hva er det her for noe? Nei, si det. Jeg har ikke fått noen meldinger heller, vet du. Nei, kanskje... Kanskje de har lyst til å holde seg i hemmelighet? Ok, å komme så langt, ja, nice. Det var så langt ut da, ja. Ok, vi er der, ja. Ja. Jeg bare begynner her. Litt av en gave, dette er den. Du får litt av en jobb. Fy faen, altså. Ikke mye gave der, altså. Jo. Det er mer tortur, tenker jeg, da. Tortur? Nei. Ok, hvis du tar det der, da, skal vi se om det er... De har jo tatt og gravd ned hele driten, vet du. De har ikke tatt hele her, ok. Såpass lojale var det masse at de ikke gravd å ta alt her. Det var hyggelig, da. Er det bare her igjen, så er vi ferdige, tror jeg. Vi kan sjekke, da. Nedi. Har du aldri hatt det problemet der før? Nei, nei. Aldri i livet. Er det noe der nede, Arne? Ja, har du i bøtta? Nei, jeg kommer ned nå. Ja, jeg sperrer her, i hvert fall. Ja, altså, og jeg har også såpass jeg holdt på her, og ja, ok. Ja, jeg sperrer her, ja, i hvert fall. Hæ? Ja, ok, bra. Hva er det du synes om det nye stedet her, da? Ja? Det var jævlig sykt. Takk. Ja. Tusen takk. Vær så god. Vet du faen hvor de har lagt vann igjen, så... Å, herregud. Rape, å, herregud. Vannet, det er... Å, seriøst, eller? Hvorfor her oppe, hva faen? What the fuck? Okay. What the fuck? Men sånn spørsmål, hvem faen er NTNO? Wow, hvordan ble vannet borte der? Vet du faen? Hæ? Jeg datt bare rett ned. Hvordan ble vannet...
Ja, men har du vært der oppe nå? Nei. Jeg følte jo etter deg, ikke sant? Hæ? Men hvordan falt vannet ned? Jeg vet da faen, gjorde du noe? Var det du som gjorde det? Nei, jeg var rett bak deg. Hvordan kunne jeg gjort noe? Åh, fy faen, jeg holdt på det ned. Oi! Hæ? Er du oppe på taket? Ja. Ok, hva faen er det her for noe? What? What the fuck? What the fuck? Ok. Og hvor kom det vannet herfra? Her, tydeligvis. Hæ? Sånn. Hvordan forsvant det å komme tilbake igjen? Har ikke peiling. What the fuck? Hæ? Du spør, ja, du spør veldig, veldig godt. Nå er jeg helt mindfucked her. Ja, ja. Å, søren. Ok. Ja, ja. Det er jo koselig. Nei, det er ikke mye koselig, det er bare creepy. Ok, la oss gå opp igjen. Jeg må spøke det her. Spøke som en spøke her. Ja, men det jeg tenker vi kan gjøre i dag, Daniel. Ja. Jeg vil gjerne dra ned i Nether en tur. Du Nether. Til minne om Eskil Fors. Ja. Uff. Ja. Hvem er faen er det? Er det han Dan? Der er du. Tror jeg. Ja, det er du. Nei! Du! Fy faen, altså! Lite greit! Jeg har ikke tid til å dø! Fuck off! Hvor mye var det? Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6 og et halvt hjert igjen. Ja, mye igjen da. Det er mye igjen. Lite greit! Men du begynner å brenne, ikke sant? Ja! Nei! Ok. Nå er vi inne der, folkens, og så... Ja, ja. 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 Hva vi skal gjøre ned der i dag, tror du? Vet du hva, Simon? Jeg har så mye planer, ja. Ja, ja. Bare følg meg, du. Ja? Ja. Fy faen, hvor mange ganger jeg dotter ned i lavaen her. Dotter? Ja, jeg skulle lete etter glowstone. Og så kom dere jævla hufsa der og skulle... Da, hvilken vei er den ene veien her? Kom da! Ja! Han bare MTNO. Du må ta og skrive. Hvor f... Ja, kan du komme? Faen blir du av henne? Jeg måtte... Jeg stoppet jo. Ja, bare følg den veien. Ja, ja, jeg følg torcheren. Torches! Kommer. Ja, bort hit. Bort hit? Jeg ser deg faen ikke. Her, sånn! Er du blind? Oh my god. Jeg ser deg ikke. Jeg ser ikke navnet ditt engang. Jeg står jo rett her. Du står rett hvor henne? Her? Ja, det er litt vanskelig når jeg ikke ser navnet ditt. Jeg står jo her. Daniel, seriøst, jeg ser faen ikke navnet ditt. Men jeg står jo her! Ser du meg? Jeg står og stirrer på deg nå, jeg. Hopper du ned, eller? Bort her. Der, ja. Og så heter vi ham. Ja, men da blir jo jeg dette ned, helvete. Skal vi se. Ja. Du... Bare på... Hver er du? Nei, det er faen. Det der er ikke du. Glem det. Jeg så feil. Jeg måtte bare trykke. Jeg kan jo komme her, eller? Ja, det er litt vanskelig når jeg ikke vet hvor du er. Du bare går når jeg skrev. Okay. Kom her, da. Daniel, jeg vet ikke hvor du er henne. Ja, jeg står og ser på deg akkurat her og nå. Ja, hva jeg gjør? Hvor er jeg henne? Ja, nå går du feil vei. Nå er det ved portalen. Ja. Men det er litt vanskelig når jeg faktisk ikke ser navnet ditt. Ja, men kan du komme her hvor jeg er? Bare gå tilbake igjen. Går du helt feil vei? Er det her veien? Ja. Altså, tilbake der du kom fra. Ja, denne veien her. Men det er jo den retningen, men ja. Du ser sikkert bare navnet mitt. Og så da, bort til meg. Det er litt vanskelig, Daniel, når du sier bort til meg. Du må jo si eksakt hvor du er henne. Åh, ned her. Nei, ikke der. Du må tilbake til portalen. Tilbake til portalen? Det kunne du jo sagt. Gå tilbake til portalen. Jeg sa jo bare tilbake samme vei. Du kunne jo ha sagt, eksakt, gå tilbake til portalen.
Ja, godt. Og så går du den veien du gikk, og så opp igjen. Opp igjen? Og så mot den veien du var i sted. Oh, der er du, hva faen? Nei, faen, du så meg! Helvete! Ja, fuck off. Han ville jo bare gjemmet meg helt til jeg nå. Åh, Gud. Ok, skal vi kanskje finne noe å gjøre, da? Ja. Fy fuck deg. Ja. Kan du ta og slå den pigmen der borte? Nei, vet du hva, altså? De blir jo dra etter meg. Dette går fint, Simon. Hvordan pigmen skal jeg slå? Her. Åh, fy faen, det er herlig hufsa. Er det hufsa, eller? Åh, det er puslespill i dette her. Ja. Det er ikke min tro på det de sa. Åh, helvete! Nei, sa! Nei! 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 Jeg løper i lavaen! Nei, du vet det! Ja! Jeg brenner hjemme også, hva faen? Jeg spørte også en røy. Nei, du døde! Jeg fløy jo ned, jeg tatt jo ned i lava. Kan du bare smelte, nei, å, tingene mine smelta! Nei!